Hvordan ble den solgt, da? Ja, det var noe... Det var noe... Alt dette som man... Mykje man hadde, selvfølgelig. Skolehuset skulle ha vi. De ovnfyrene sine, og det var en leveranse til deg, og ellers så... De som hadde noe mykje igjen av deg, måtte ta i kontakt med byen og få en forordning der. Så han gikk den gjepte brensel i byen. Men jeg husker jeg var levert til skolehuset. Så brukte vi fyring. Vet du om de hadde spesielle folk i byen som de leverte til? Det hadde de nok, enkelte. Det hadde de nok. Faste kunder. Men da alle tynneste på Bjørkje som ikke ble sånn favnet? Ja, det ble nyttet til vi. Det yste snæret som vi kaltes. Yste kumrene ble høgd opp til vi. Ja. Og fyrt under kaffekjelen med. Det var veldig fort å få kaffekjelen bare med den snæret, som vi kalte det. Jaha. Tørka det den først da? Det var tørt. Han måtte helst være tørt innhøgt, noenlunde. Om våren, vet du, fikk du en veka på det, så var han tørr, den der snæret. Og den tok det ikke bort igjen til, eller kløyde? Nei, den var... Hvor tjukk kunne det snæret være? Nei, det var ifra, ut til det yste, tynneste, så det var ingenting som gikk til spillers. Du tok alt. Det var ingenting som kom vekk. Greiene som var tjukk, så fingre var da? Ja, det gikk også i lag med gjennom. Det gikk i lag med dette som var opphakket til. På vårt bruk der kuttet med det på en måte i alna lengde. På løra inn i skytto. Alt ifra greina som var tjukk, så jeg er omvendelig her, og ut til det ytterste bar. Jeg ble kuttet opp i alna lengde, og bare inn i skytto når det var for så vidt tørst. Gikk det inn i skytto med løve på alt da? Løve var vel stort sett vekk. For jeg tenker på hvis de loste ja. Rundt Jonsson, så var løv på trena. Ja, var jo det. Men det ble ikke gjerne umiddelbart høyt vi. Det kom litt senere på året det, at de tok seg av de trena som var løst da. Ja, det var mer av vinterarbeid eller senhøstesarbeid det, ta seg av det, og da var løvet vekk. Så de sag ikke trena ned når de løste? Nei. Til et i sted? Ikke tok så høy, så... Ja, hvorvidt du sag det som gjerne større tren i, det skal jeg ikke si noe. Det kunne late seg det også. Selvfølgelig for å nytte mest mulig både til bork og never. Du nådde jo ikke så langt opp. Ja, hvis kunne du ha en sti også. Selvfølgelig, men det tror jeg ikke var mye brukt. Hvis det var større tre, så kan jeg godt tenke meg at de var tøgde. Men ble liggende da til vinters, ja. Eller til senhøstes. Ja. Når de hadde tatt nevre og borsken av dem. Ja. Når de skulle kjøre breia båtene, hvordan gjorde de da? Nei, da måtte det være solskinn og fint vær. Og da var det til å sette kjøre i solen, slik at hun var så tunn som mulig.
Det var jo det beste det at hun liksom, og båten var snudd opp, hvis du skulle ta den på utsiden, så var den gjerne holdt opp, holdt om med kjølen i været, og du fikk solen på, og du da fikk kjøre henne litt oppvendt, og båten begynte å bli varm, så så du hvor kjøret hun kokte på bordet i solskinnet, liksom. Mm-hmm. Og det, vet du, var noe som sette stoff i veden. Mm. Så det var en fordel det, å få å ha godt ved for å få det mest mulig utbytte av smørningen. Det var når du kunne få til å koke på bordet i solskinnet. Mm-hmm. Ja. Det kokte ikke kjøret også? Det måtte du gjerne gjøre hvis det var dårlig vær eller lignende for å få tynn nok. Mm. Ja. Kokte i nærme nøste da? Ja, fikk, det var noe det helst. I gryta. Det var noe det med, som man hadde båten opphøyd, og det var noe med sjøen. Men kjører du da? Kjøpte de da, eller? Ja, den kjøpte vi. Vi har ikke vært med på å lagt vunnet kjøret ut. Det har jeg ikke minnet til at mennene var vel en tidligere tid vunnet ut kjøret her omkring og, av Tyri, av Fura. Mm. Men vi kjøpte kjøret. Og kjøret kan du få kjøpe i dag, og svensk kjøret. Jeg merker forskjell på den kjøret som du får i dag, og den som de brukte. Jeg vet ikke jeg, det er noe igjen. Det er noe forskjell på det, og virker slik, og virker liksom. Gjennom litt tynnere i dag enn du gjorde den ungen, kanskje. Mm. Jeg vet ikke, kan ikke si noe sikkert om det. Ja. Men det var en fordel å få god solskin da, når du skulle bære båten. Det var en fordel å få kjøret til å gå. Det var lettere å smørje og lå og kokte i solskinnet oppå bordet. Mm. Var det en sånn... Da er du ute med nøste deka da? Ja, det var et berg der, Nake berg, og der var det gikk for seg. Var det noe sånn murt steinbrygge ute gjennom sjøen fra nøste? Nei, vi hadde ikke mye, det var... Det var ikke nett på vårt plass, noe god lønningsplass. Det var nok så utfjæret der, så det var... Måtte helst ordne deg der på Flosjø. Mm-hmm. Både med å ta båtene opp og... Mm. Nå er det jo ingenting igjen, hverken nøstene. Ja, det er jo så i grunnen som vi ser enda. Har du hørt at de brukte sånne navn som Lundgren og... Ja. De snakket om det? Ja, det var noe. Husker du andre sånne navn som de hadde rundt nøste på? Vet du, det var sånne, noen plasser, sånne steinbrygger som de på en måte har murt ut langs Lundene, sånn som de kan ha. Ja. Det er nok mange som har det. For å ha en, på en måte, en god landingsplass og gå inn og over båt, gå i og over båt. Mm. Det var nok en fordel det. Så da er nok, du finner det med enkelte nøst. At det er som en steinbrygge og den har hatt sitt formål med å være god lending, det er i ømse sjoa fall. Mm.
Men komme opp med redskap. Mm. Har du hørt uttrykket varegrotten? Nei. Nei. Ikke. Hva er det? Nei, det er akkurat ute de snakker om dette området der. Ute forbi Lundgren og ja. Bryggen da. Ja vel. I vår. Varegrotten.